It's love, it's the most and the first forever. Anything I hope. We must live in ourself love. Man skal elske, man skal gi fra seg kjærlighet, man skal leve i sin egen kjærlighet. Man skal rett og slett vise kjærlighet til seg sjøl ved å lytte på denne lyden, vibrasjonen. Det er en spirituell verden vi lever i. Men kjærlighet er viktig. Fokuset på sannheten. Fokuset på hvordan vi lever nå. Det er helt opp til deg. Hvordan du vil ha det i livet. Hold fokuset unna negativitet, så kan du bestemme sjøl hvordan du vil ha det uten negativitet. Man kan gjøre sånn. Man kan meditere stående. Sittende, liggende i en seng. Jeg har sett på Buddha, altså en annen type skulptur av Buddha. Da er han svær, og så holder i den ene hånda en pinne eller noe sånt, det er jeg ikke sikker. Og så noe annet i den andre, som likevekt i livet sitt, er det symbolet betyr. En likevekt. Det må ikke være noe likt noe. Det må ikke være gull på den, og så gull på andre sida. Det kan være en stein på ene sida, og så rikdom på andre sida. Likevekt er viktig uansett. Men jeg har sett en annen skulptur også, av Buddha. Den ene, jeg syns at den er litt grann av sånn vemmelig, men det er greit nok. Jeg vet ikke om den finnes på virkeligheten, eller om det er en dataprogramming av det bildet. Men på den ene så holder han en form for sauehode i den ene hånda. Avkappa hodet, altså. I den andre så viser han pengene. At pengesystemet er i den ene hånda, og så daukjøtt er i den andre hånda. Jeg er veldig sikker på at det symbolet der, det skal bety at daukjøtt, det er oss folket. At vi er null verdi. Vi er like mye verdt som en dødt sauehode. Mens pengesystemet er mye mer verdt. At det symboliserer på den måten. Et eller annet. Men det kan altså bety noe helt annet òg. Men jeg tror at det er en bildeendring på det bildet der, sånn. Det er jeg ganske sikker på. Hva betyr disse to symbolene? Den ene betyr i hvert fall grådighet, mens den andre betyr virkelighet, sannhet.
Da kan like greit avslutte video med noen få toner. Sånn som jeg lærte da jeg gikk på yogaen for 2 år siden. Da gikk jeg fast, faktisk. Man skal tone ut, man skal tone inn i meditasjon. Er dere klare for å tone ut, da? Ups. Beklager min feil.